siste innspurten før vi starter. Her ligger vi i hotellgangen og får massasje av Bjørn. Så de siste finpussen på muskulaturen i beina. Kommer over alle sammen. Det bare 43 mil. Ja, ja. Det så mye, men nå har vi dratt opp kaj fra punktering, og da brenner det mye krutt. Men laks og brød veldig bra i dag. Det er godt. Laks, shake og karbodrikke med litt, også med litt shake i. Så uten formula 1 hølbolag, så klarer vi oss ikke. Så ser du at gutta fryser. Det kommer ikke til å bli siste gangen i løpet av dette døgnet. Nå får vi 3-4 mil oppover. Og da tenker jeg å bli varme. Så da er det fullt kjør, og så er det nedover igjen. Da får vi bare se hvordan det går. Men jeg vet det er en del som begynner å bli slitne da. Vi har hatt et uheld som gjør at vi har mistet en mann, altså, som har havnet i bilen. Det liker vi ikke. Så jeg håper at det ikke blir noe uheld fremover. Men det er steinmørkt. Det går fryktelig fort. Vi ser ingenting, og det bøtter ned. Så jeg er forundret at det går så bra som det gjør.
ikke kokain, magnesium, vet du, det for kramper. Ja. Den kramper som kommer snart. Og nå kjører du? Dette er Herbalife, og Maxim, og litt ringer.